plass ut da! Plasser ut da! Hvorfor plasser den ikke ut? Overalt i Milano! Tror det eller ei, men du kan faktisk altså kalle meg en Fortnite OG, siden jeg har spilt Fortnite helt siden sesong 1. Og nå er vi her i sesong 10. Jeg er kjempespent på å se på hva denne sesongen innebærer. Dusty the Pot, min aller første favorittplass i Fortnite, er tilbake. Det blir kjempespennende å dra på besøk dit igjen og se på hvordan det her er. Husk å legge en stor tommel opp, legge en kommentar i kommentarfeltet, og kose deg utrolig masse med videoen. Let's go! Denne min, egentlig så hater jeg den shotgunen her. Altså, drum shotgunen, ser ut som den verste shotgunen her. Vet du om den er så dårlig? Men oppe rett til en combat shotgun, noe som for så vidt er helt greit. Jeg digger combat shotgun og vanlig pumpe. Jeg foretrekker faktisk vanlig pumpe overfor combat, for å være helt ærlig. Jeg spørs litt på hvilken rangering den har. Er det en legendary, eller er det en episk, kanskje, og pumpe? Men som oftest, så faktisk ønsker jeg å ta og bruke vanlig pumpe. It's old, but it's gold. Hei, se her da. Sjekke pumpa. Fy flate, jeg elsker pumpa her, ass. Blå pumpe. Ikke vær sjavangrønn nå, men selvfølgelig så ønsker jeg det beste. Så derfor selvfølgelig tar jeg med blå. Den spawnende hulter til bulter her. Var ikke en som spawnende så nærmere da? Jeg er på toppen der. Jeg er ikke så veldig nærmere, men den i hvert fall. Ha det bra, vi snakkes aldri igjen, kompis. Ha vært fra tunnet ut. Da regner jeg med at det kommer til å komme en eller annen spiller. Så han ikke bare begynner å blæste noen andre plasser. Kom igjen nå. Vi har ikke noen teamist nå. Kom igjen! Du får treng, Fredrik! Kom igjen da! Really, nigga? Ok. Sorry, kompis. Sorry. Sånn skjer. Han gikk rett inn i trappen, han leker en, Fredrik. Nå leker det her. Morsomt, ass. Artig. Ok, men skal vi på si det, og skal vi på en måte vinne denne matchen her, så bør vi faktisk ha en god del match. Jeg tar og marker midten av sirkelen, så jeg alltid har på en måte pekepinn på hvor jeg bør dra. Det er faktisk et lite pro-tip på, det som jeg bruker nesten hver eneste gang i gamet. Og når zonen kommer, så bruker jeg alltid sett på en måte marken min i midten, for da vet jeg alltid på en måte hvor jeg bør dra han. En ting som egentlig er så trist da, det er jo selvfølgelig at Dusty Devot er fjernet. Og det var jo masse skjolds opp, og det var masse trær der. Kunne liksom sikre meg mats for flere uker liksom. Men nei da, det går jo ikke. Men jeg skal ta og dra tilbake på besøk tilbake til Dusty Devot. Grunnen til hvorfor jeg ikke lander der er for at det blir det nye tilted, siden det på en måte er tilbake. Oi. It was at this moment he knew. Bruh. He fucked up. Run, bitch! Run! Sja. Hei! Jeg klager. Sånn skjer. Livet er et lære, man må alltid lære. Og folkens, vi er tilbake! Fy flate, nå skjønner jeg begynner å bli vått i ekrokeien min her. Jesus Christ, det her vekker så mange gode minner der her. Eller, for det meste så drepte jeg bare personen her, så det er kanskje... Det minner ikke akkurat gode minner her her, men... Fy flate, ass, det er godt å se effektivis. Jesus Christ, hvor lang tid jeg har brukt, og hvor mange ganger jeg har vært her, ass. Bruh. Nei, altså seriøst, så blir jeg snipet av en sånn third party, ja. Og så står den der. Nei, det der er bullshit, ass, kompis. Det der er seriøst bullshit, ass. Ha deg den i fighten, du har. Slutt å campe akkurat der. Jævlig trønn, ass. Selvfølgelig så må jeg bli snipet. Altså, en ting dere skal være krystallklart over. Altså, dere camper han med sniper han som har third party. De har bettere meg ikke forsvunnet, ass. De har ikke. Så gikk det rett og slett fortreffelig å være tilbake her i Paradise Palms, he. Jeg har allerede en shotgun. Thank you very much. Som sagt, så vil jeg ha kanskje en litt bedre shotgun enn dere her. Det er drum shotgun, ok, fikk en AK. Du kødde med meg. Du kødde med meg, hæ? Nei. Der er jeg dønn.
Ja, det er bra. Vi snakkes. Jesus Christ, hvor vanskelig du skulle være da. Ja, men nå har jeg akkurat faktisk... Ja, spare meg, please. Spare meg. Time to get serious. Time to get serious! Ja, prøv. Du driver på meg. Sju, ikke verst. Egentlig så synes jeg det er veldig spektakulært, faktisk. Oi, sånn. Jeg dør ikke på den der, ass. Det skjer ikke. Jeg dør ikke på den der. Nei. Glem det. Det skjer overfor ikke. Ja, men... I alle dager, da. Du hater meg, du, hæ? Du hater meg. Sånn er jeg bare... HÅ? Hvor mange... Hvor mye shit er det der foran da? I'm joking! Stop! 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 Ah, mistet så mulig på den third parten der, ass. Kan du bare ha deg vekk? Gi meg noen shields, please. Gi meg noen liv. Nope. Ha deg vekk fra trynet mitt, kompis! Hvorfor? Jeg skjønner ikke hvorfor du gidder faktisk å springe etter meg, eller jeg skjønner ikke seriøst ikke hvorfor du gidder dere der å følge etter meg. Nå, hvordan skal du overleve dere her da? De sikkert er overleve gang heller. Jeg skjønner ikke på hvorfor de tenker sånn her. De er så desperat på å få killsa. Altså, greit, jeg kunne ha stukket fra meg, men jeg kommer jo, jeg må fight uansett. Det kunne jeg ikke ha, nå kunne jeg bare springe med zoen. Det er så kort tenkt å spille det, ass. Åh, Jesus. Nope. Nope. Kan du dø? Kan du dø? Thank you. Åh, trenger å strøpe den her. Trenger å strøpe den her. Legit. Ok. Vi får se hvordan det her går. Jeg er veldig, veldig simpel hvordan det her går. Jesus, takk og lov for at den der hadde en strøp, altså ikke så jeg var dø, faktisk. I alle fall, vi er back igjen. Back in business. Utrolig nok. Utrolig nok, utrolig nok, utrolig nok. Så er vi tilbake. Back in business. Like gretsig her, kan vi ta de rekkerpakkene her, kan ikke du ta og gi meg noen lunsjpanel sånn, så blir jeg veldig, veldig glad for at vi kommer oss fort inn til zoen. Ikke at den er noe svær akkurat, men det er greit å få en lunsjpanel uansett. Eller en chug, kanskje? Det er ikke det verste det heller. Jeg bør ikke ta en chug der, ass. Jeg drept den. Det funka. Det funka. Kødde. Nei. Fy bra, jeg trodde du skulle eksplodere. Her er jo egentlig det som er litt kjipe nå, for nå må jeg faktisk opp her også. Klarer jeg det, men tror jeg. Nei. Hvorfor vil den ikke detekte, liksom?
Skjær, hvorfor vil den ikke? Der, ja. Er ikke dere der bare fantastisk, ja? Er ikke dere bare nydelig? Åh, dritt, ass. Plass ut, da! Plass ut, da! Hvorfor plasser den ikke ut? Skitspill! Get serious! Åh! Overalt i spillet han jo! Den der oppe er min. Nei, og så vil den ikke heller, vet du. Og så vil den ikke heller. Jeg skjønner ikke at det går, men det er It's only a game. Ja, og hvorfor skyter han ikke nå da? Hvorfor skyter ikke han nå på han? Åh, jeg blir så irritert og trigger det spillet her, ass. Er jeg så jævlig ufortjent, ass? Det er så jævlig ufortjent. Det er så jævlig ufortjent. Når jeg fighter med han, så skal han skyte på meg. Så jeg blir lav. Når jeg healer opp, så skyter han i begynningen mine. Åh, jeg blir så trigger. Mr. Bill Collector, I got problems. My chicken, Rob Manana. I'm gonna pay my debt, I promise.